morgen, og det er tidlig morgen på en mandag, 3. desember. Klokken er 6:10, og jeg skal være på jobb snart. Men først så skal vi trekke en tredje pakka da. Og da har jeg finnet en pakke som ser sånn ut. Den er litt sånn, ja, vi må bare pakke opp, så skal vi se hva dette er for noe. Nå er jeg veldig spent på det, for det er en sånn kule, og så er jeg redd for at det ødelegger. Du skjønner, jeg har noen døtre som er veldig glad i teip. De gjør sånn rart. Jeg får ikke... Der. Nå fikk jeg den opp. Nå fikk jeg den opp. Nå skal vi se hva dette her er for noe rart. Neimen. Allaste land. Hi-hi! Det er en oppvaskbølge der og der og der og der. Nå jobber jeg i barnehage da, så det er mye virker og sånn. Neimen, den var morsom. Det er en oppvaskbørste som ser ut som en... And, kylling, et eller annet. Kjempefint, morsomt. Flott, den kan jeg bruke. Ha en fortsatt fin dag, så snakkes vi. Ha det bra. God morgen. Jeg er ferdig på jobben. Det regner ute, så derfor så har jeg håret mitt bare skikkelig brusete. Er hos Pia. Og se hva vi har fått i posten i dag. Julepakke! Det er sånn fint juleklistermerke og sånn. Så den her får jo ikke plass oppe i boksen, så den får vi ligge ved siden av. Men tusen takk. Det står ikke utenpå hvem som har sendt den. Men tusen, tusen takk i hvert fall. Nå har jeg også tatt med pakkekalendergaven min fra Pia i dag. For vi skal åpne det samtidig. Der står kalender Pia. Men hun skal få lov til å velge gave selv da. Du må holde litt høyere opp, for jeg ser ikke hva du gjør nå. Dette er noe da. Who am I? Fun game for all ages. Så det er sånne briller med sånne lapper på, og så skal du liksom gjette hvem du er? Eller du skal liksom... Ligger brillene oppe der da? Vel, det vet jeg ikke da. Vi kan se. Ja, ja! Det er masse sånne forskjellige. Ja, sånn det. Og så er det jo... Skal vi se. Er det... Det er to... Åja, for det er to briller, ja. Så du får jo ganske mange briller, da. Ja, for det ser vel ikke ut som det der er... Det er jo ikke... Sånn som du kan pusse ut igjen, holdt jeg på å si. Da må du eventuelt skrive med blyant, og så pusse ut med viskelær. Tusen takk! Det var gøy. Jeg vet at jeg liksom virket like forvirret over det her som deg, men... Ta på deg et par, da. Nettopp klart, da tar jeg på dem begge to, fordi at jeg har nettopp klart å cirka legge dem. Tenker du video i det, eller? Jeg tenker egentlig bare mer ha-ha morsomt, men vi kan godt ta det til en video i det. Og det har vært litt gøy, da. Jeg føler meg veldig fin, da. Kjempefin er du. Tenkte jeg skulle ha den på meg når jeg tok Instagram-bildet. Ja. Og så holde opp den. Jeg har klart å trykke på noe der. Pia gikk for en firkanta igjen. Eller firkanta, firkanta, tror man. Ja, den har en sånn... Jeg tror det er to ting oppi her. Interessant. For det husker ikke jeg hva er. Jeg er ikke med på hva det er. Det er washi tape med den der Starry Night-bildet som du er så glad i på. I to størrelser. Hvis du snur rundt, så ser du hvordan det ser ut. Tusen takk! Jo. Så utrolig tøft! Det er jo favorittmaleri mitt. Jeg vet ikke helt hva du skal bruke dem til, men det har du dem i hvert fall. Ja. Jeg kan alltid finne noe å bruke dem til. Ja.
Sitter i bilen og venter på Pia, som er hos legen. Jeg har vært en tur på Fretex, og gikk litt og så der. Jeg fikk blant annet tak i en sånn reisebok, sånn, hvor du kan lese om forskjellige byer om Roma. Fordi det er dit jeg og Petter har lyst til å dra på det bryllupsreise. Det blir ikke før i 2020, men tenkte vi kunne jo lese litt om stedet eller om byen, og så se om det er dit vi har lyst til å reise. Selv om jeg tror nok det blir det uansett. Vi har veldig lyst til å reise til Italia. Så vi får se hva det blir til. Men da kjøpte jeg den i hvert fall. Den kostet 19 kroner. Og så fikk jeg meg to gensere. Så det er kjekt. Tenkte jeg skulle vise dere hva jeg kjøpte på Fretex. Det første jeg kjøpte var at jeg kjøpte en julekopp til Pia. For den synes jeg var meget, meget søt. Den var kjempesøt da. Den kostet 10 kroner. Og det, jeg synes at snømannen var så fin, så tenkte jeg den kan Pia ha å drikke kakao ut av i vinter. Eller om du vil prøve å ta den og drikke teen. Og så det neste jeg kjøpte var bare... Det var litt sånn rart, men ok. Fordi jeg gikk rundt, og så til plutselig så slo det meg at jeg kunne vært en morsom video-idé. Okay. Fordi jeg fant den koppen her. Som da, jeg vil anta at det er egentlig en suppekopp. Ikke jeg lurer på om vi har noen sånne som er løksuppe. Ja, vet ikke om suppekopp er et ord, men det er i hvert fall en kopp jeg antar at du skal spise suppe ut av. Men det jeg tenkte er at vi da kunne prøve den oppskriften som står her. Kul. Og så lage da den suppa som står her, og så kan vi da ha den oppe i suppekoppen. I like it. Og så... kjøpte jeg... Det sto herregenser på den her. Jeg er ikke overbevist om at dette er herregenser. Den er også to størrelser for stor, men jeg tenker at jeg er litt glad i å gå i litt, sånne, litt store genser og sånn. Særlig når... Så, det her er jo ikke en herregenser, det. Så det kan jo godt hende det er det, men den kan jo fint brukes sammen. Ja, for jeg bare reagerte på det ned langs armen og sånn. Og så at det var sånn nederst her, så var det også en sånn splitt og sånn. Så for meg så ser ikke det her ut som en herregenser, men uansett om det er eller ikke, jeg skal ha på meg. Det var en veldig fin farge da. Ja, og så kjøpte jeg også, det kostet 5 kroner for to sånne set med sånn 1-4 ting. Ja. For jeg tenkte sånn til advents... Det glemte vi, jeg glemte å tenne adventslyset i går. Ja. Ja, ja. Og så det siste, nest siste tingene, og den genseren kostet 50 kroner. Den her kostet også 50 kroner, den er mest sånn meg sånn hjemme, kanskje ikke helt den årstiden her, eller sånn vi kan trene hjemme og sånn. Så en sånn cropped genser, og den kostet da 50 kroner. Og så det her har jeg snakket om det i sted, at jeg kjøpte den. Men jeg kjøpte da en Roma tur-retur-bok, fordi at jeg og Petter har jo lyst til å dra på bryllupsreise til Roma. Og det er til Italia, men da skal dere jo sikkert innom Roma. Ja, altså det er Roma han har snakket om. Ja, ok. Så nå vet jeg ikke helt hvilken utgave det her er, altså hvilken... Ja, men altså bygningene forandrer seg jo ikke. Neida. Skal vi se... 1999... Altså, uansett, så det har liksom masse forskjellige sånn, det er shopping, verdt å se, natteliv, spisesteder, overnatting, så det er masse sånn forskjellige, den kostet 19 kroner, så jeg fant ut at, ja, tok med det nå, ja. Så, men jeg likte den der matlagingsideen av den koppen her, altså. Ja, jeg synes det. Altså, og hvis det er sånn at, for jeg mener at den koppen står i vinduet på kjøkkenet, i vindueskarmen, og hvis vi har den med løksuppa, så kunne jo det blitt en annen video. Det eneste som er at det skal være et eller annet kapp sherry, og der ser ikke jeg hva det står. Jeg lurer på om det er en fjerdedels kopp med sherry. Det er også, de har skrevet mushroom med mellomrom mellom mush og room. Så det er sånn, du skal ha så og så mye mushroom. Så det synes jeg var litt morsomt. Da er jeg på vei til fra Pia. Klokka er akkurat 3, egentlig. Så nå skal jeg hjem, og så skal jeg få satt på suppe. Petter er hjemme sånn 4:15-ish. Så tenkte vi skal ha grønnsakssuppe med nakkekoteletter i dag. Så det regner jeg med at det blir godt. Jeg har ikke noen sånn oppskrift på suppe jeg tenker i hodet mitt at jeg skal bruke, så jeg får bare slenge sammen et eller annet.
jeg vet at jeg har lyst til å ha en søtpotet oppi der i hvert fall. Fordi det litt, og så har jeg tenkt å, det tenkte jeg kunne gjøre, at jeg kunne steke kjøttet først i kjelen. Og så, så fint det har blitt her med julelys. Jeg får ikke vise det nå, men tenkte jeg kunne ta også, hva snakket vi om? Steke kjøttet i kjelen først, sånn at jeg får på en måte med det litt gode stekegreiene fra kjøttet også. Og så tar jeg kjøttet ut, og så, for jeg har lyst til å koke suppa, så har jeg lyst til å ta den med stavmikseren. Og så putte kjøttet tilbake oppi, etter at han har kjørt i stavmikseren. Men vi får se. Jeg finner ut av det. Jeg lagde jo også kjøttkraft. Ikke kjøttkraft, jeg lagde grønnsakskraft her for noen uker siden eller noe sånt. Sikkert ikke så lenge siden, det er bare jeg som føler at det er kjempelenge siden. Som jeg tenkte jeg skulle bruke suppa i dag. Litt sånn, hjemmelagd kraft. Fordi det er stas. Så da gjør vi det. I morgen så skal jeg til Pia, og så skal jeg hjelpe henne litt hjemme. Vi skal også spise middag sammen med mamma og Petter i morgen hjemme hos Pia, for jeg skal filme juletapas video, som er en sånn som kommer til å være en mat på mandag video nå i desember. Så det er altså, det er litt synd da, fordi at den omgangen her da blir jo litt redusert fra Pia sin del, at det er jeg som står for mye greier. Hun har jo orket å ha vært med på noe, men det er liksom mye av det har gått på meg, og det er ikke det at jeg har noe imot det, men jeg synes på en måte det blir synd da at Pia ikke får vært med så mye. Men nå har vi, mamma har vært snill og stilt opp som vikar innimellom, og det er liksom, så Pia er med liksom sånn, for hun hjelper innimellom, så får hun hjelpe meg å filme. Så det er jo liksom sånn, hun har en hånd med i spillet her. Det er bare det at jeg er kanskje mye mer på kamera enn det tanken først var da. Men sånn er det, det dukker opp ting i livet som man, måte, man ikke har noen kontroll over, så da kan man på en måte, da må man bare gjøre det beste ut av det. Så det har vi gjort i år, og sånn må det nesten være. Så da får vi bare gjøre det sånn. Jeg blir litt overrasket for tiden, fordi at det er så lite trafikk på den tiden her liksom. Nå er klokka tre, vanligvis klokka tre så er det jo fullt kaos i Moss, i hvert fall sånn over Jeløya og på en måte den veien der. Men jeg har lagt merke til det nå de siste gangene når jeg har kjørt fra Pia sånn rundt fire år, så har det liksom nesten ikke vært trafikk. Og altså, det gjør jo ikke meg noe, for det betyr at jeg bruker 10 minutter hjem i stedet for en halvtime. Men jeg bare synes det har vært litt rart. Men, det skal ikke klage på lite trafikk. Og det er så koselig å kjøre rundt i Moss nå, for nå er liksom, nå var det første advent i går. Jeg og Petter glemte å tenne det første adventlyset, så jeg tenkte at jeg skulle gjøre det i dag. Bare for at vi må liksom, ja, må jeg brente da. Jeg synes jo det. Så det får vi gjøre i dag. Jeg tror faktisk, jeg kan ikke det verset som man sier når man tenner lyset. Det kan ikke jeg, men det kan Petter, så da tenkte jeg han skulle få lov til å si det, kanskje, mens jeg tente det da. Dag 3 med NUX-kalenderen. Litt vanskeligere å gjøre dette her når jeg sitter i sofaen, men det går. Luke 3 her. Hva er dette for noe, tro? Det er Face and Body Ultra Rich Cleansing Gel med honning og sunflower, altså solsikker. Den høres fin ut. Jeg ser ikke om han blir, jeg tror ikke han fokuserer helt, men jaha. De hørtes skikkelig spennende ut, og det hørtes også ut som noe jeg har lyst til å lukte på. Oi.
Det lukta skikkelig honning. Men det lukta kjempegodt. Her er innholdet i suppa i dag. 3 gulrøtter. Kan hende jeg tar en til, men jeg tror det skal holde med 3. En ganske stor søtpotet. Grønnkorn vi kjøpte i Malmö nå sist. Så jeg har tatt fram 3 sjalottløk. 1 vanlig løk. Jeg skal ha på litt sopp. Nakkekotelettene, grønnsakskrafta. Og så skal jeg også ha på purre. Så skal vi bare skrelle og dele opp. Jeg skal ha søtpotetene og gulrøtene i gryta først, etter at jeg har stekt nakkekotelettene, fordi at de her kommer til å trenge lengst tid, så jeg må bare få satt i gang det. Kjøttet er nå stekt, det er ikke ferdig stekt, men jeg skal steke det mer etterpå. Og så har jeg nå hatt søtpotet, gulrot og krafta oppi her. Jeg skal fylle opp med også litt vann til. Og så skal det her få lov til å koke i ca. 20 minutter til poteten og gulrøtene er myke, og da skal vi ha oppi de andre tinga. Jeg har også en bolle ved siden av meg her når jeg driver og skjærer opp gulrøtene, som jeg legger alt skal. Jeg har også skjært opp noen sopp ekstra som jeg har lagt oppi her sammen med soppstilkene, for det tok jeg ikke i suppa. Så det her skal jeg lage da en ny grønnsakskraft på etterpå. Så bare så jeg samler alt liksom søppel oppi der, og så koker jeg kraft på det når jeg er ferdig med maten. Det er suppa ferdig, jeg har også bare kjørt den i blenderen. Og så skal vi ha oppi nakkekotelettene, og så er den klar til å spises. I natt så er jeg ganske sikker på at jeg hadde feber. Jeg var så urolig i natt, og jeg våkna og kjente på meg at det var et eller annet. Og nå sitter jeg, det er fyring i peisen, og jeg sitter og hutrer og fryser. Så nå skal jeg lage meg en kopp te. Jeg skal lage meg et badekar med te, for den koppen er svær. Det her er den koppen som jeg og Pia kjøpte oss på Indiska når vi var på Strømmen Storsenter, tror jeg. Når jeg og Pia lånte leiligheten til pappa i Oslo. Jeg har 2 teposer oppe her, for den er så svær. Så for at jeg skal få ordentlig smak på den, så tenkte jeg da hvor lønner det seg å ta 2 teposer. Så nå er vannet snart klart. Jeg har jo alltid melk i teen, så jeg fyller ikke koppen helt opp med te. Lunsjen til Petrimorgen er en rislunsj som man kan ha til frokost. Så har vi en smoothie som er lagd på mandelmelk, mango og pasjonsfrukt. Så har vi litt kjeks, mini grassini, ost til kjeksen, clementin, paprika og en pizzarull. Guro ville at jeg skulle avslutte vloggen, og jeg tror det er like greit at jeg gjør noe, for jeg ligger og nesten sovner. Jeg har ikke sovet så veldig mye natt, så jeg ble plutselig veldig, veldig trøtt. Men litt sånn helt idiotisk å skryte av. Jeg klarte å rydde ut av oppvaskemaskinen i dag. Det var ikke noe deilig på ryggen min, men jeg gjorde det. Og man må ta de små seirene der man får dem. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Da er det på tide å gå og legge seg. Vi har sett ferdig nå The Final Table, og jeg er veldig fornøyd med vinneren. En litt overraskende vinner, men allikevel veldig fornøyd. Så nå er vi ferdig med den sesongen også, så nå må vi finne noe nytt å se på Netflix. Men nå skal jeg begynne å redigere vloggen og sånne ting. I morgen skal jeg til Pia, så vi skal pakke opp pakkekalenderne sammen i morgen også, så det er koselig. Så da sier vi bare tusen takk. Jeg sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.